Ole Engels knæ, men han klarte sig for en tænken han fik. Mig lille sweetheart, og hente jeg et værdig ven, og I love you. Det er røde bukser, den og jeg, det er jo tydeligt. Så er det fint, det er en og jeg. Jamen, hvor er du da? Ja, 7 år, 6 år. Ja, 6 år, ja. Krøllende. Det er gøy, altså, denne må man ta vare på. Så fint jeg slår i luften der. 1, 2. Ja. Dette er gøy altså, men legg merke det der allerede. Ole har faren som trener og inspirator. John Clemensen og Johnny Band slo til på hitlisten i 60-årene slageren om Ola og Sandefjord. Nå er det Ole på Stavanger som betyr nett. Han har funnet rytmen i bokseringen. For det er først og fremst rytme og teknikk som er våpen. Drilla inn fra Ole var 4-5 år gammel. John selv var bokser i ungdommen. Men han nådde aldri toppen. Jeg vet i alle fall hva vi mangler når vi vokste. Og det skal han Ole få. Hva var det du mangler? Ja, det sa du nok. Nei, det var jo andre tider, og den støtten som han Ole får av meg, det fikk ikke jeg. Selv om far min også var interessert. Men han hadde jo ikke de forstand på det som jeg føler jeg har. Men hva er det? Du bør ikke ta hele da, vet du. Det er lov å synge med i koret. Ja, det må du gjøre, altså. Skal vi... Dette må du sunge til. Du kan den, Ole, du også? Aldri hørt den her. Ola var fra Sandefjord. Han var lett matros ombord. Skuta gikk til England, og i land gikk han. Mikkel snart fikk Ola der, en som han fikk mektig kjær. Kunne Ola englands knei, men han klarte seg for en ting kunne han se. My little sweetheart, og hun sa yes, very well, og I love you. Han sa, jeg vil du skal bli, my little sweetheart, og hun sa yes, very well, og I love you. Det gikk på engelsk og norsk, og den lille miss, hun fikk på norsk et deilig kyss. En ting kunne han si, my little sweetheart, og hun sa yes, very well, og I love you. Ja, det får vi ha. Fra USA signaliserer jeg tar det som det kommer overfor sin motstander. Mens nordmannen lyser av besluttsomhet og autoritet. Og da står det 2-2 i landskampen.
læregutten fra Norge. He's a good, talented boy, young boy with 19 years, good height, good reach. He is one of those which classify, according to me, to be a real good international boxer. And I'm certain that if he's nicely looked up and nicely groomed, he has the talent to go up further. Not only in Europe, but even in the Olympic Games in Barcelona. He's a good boy. I like him. Team Clemetsen var kommet til Bombay for å bokse, men ikke hadde de regnet med at det skulle bli semifinalekamp mot selveste Johan Lemus. Lemus er hurtig som et lyn, og spesielt tøff i nærkamper. I verdenscupturneringen var kubaneren aldri så tent som mot Ole Clemetsen.